Hei sånn, folkens. Jeg vet at denne videoen kommer til å skuffe mange av de som har fulgt og støttet meg den siste uka med en jobbstart til dramakanalen min. Men jeg har noe jeg virkelig, virkelig må få av skuldrene. Det hele startet da jeg callet ut Mino Nord i videoen jeg lagde om Benjamin Spiller. Da jeg callet han ut for å være for mild i kritiseringen sin av Benjamin og hackingen han holdt på med. Og det beklager jeg. Jeg har innsett at jeg tok feil, og ber om unnskyldning for at jeg indikerte at fansen til Mino var barn, som trengte en så ekstrem forklaring som den jeg la frem for å forstå alvoret i begge dramasakene. Men derfor har jeg veldig, veldig lyst til å gjøre det opp for alle dere Mino Nord-fans der ute. For dersom dere trykker liker på denne videoen, så kommer jeg til å sende hver eneste Mino Nord-fan til Kristiansand Dyrepark! Jeg har nemlig skaffet over 30 000 billetter for barn mellom 8 og 12 år for å dra til dyreparken i Kristiansand sommeren 2017. Det kommer til å bli kjempegøy å se alle dyra. Billettene inkluderer selvfølgelig full tilgang til Sabeltann-showet, som jeg regner med at dere alle gleder dere kjempemye til. Det er et opphold på 3 dager, så det blir mer enn nok tid til å se på skimpansen Julius og alle de andre dyra. Og til dere som ikke har mulighet, siden foreldrene deres kanskje ikke kan eller kanskje ikke gidder, så jobber jeg med en løsning for dere. Jeg skal nemlig prøve å få med Chris og Benjamin Spiller til å følge dere og passe på dere rundt i parken. Det eneste dere trenger å gjøre er å sende dem en melding hvor dere spør «Kan du bli med i dyreparken?». Uansett, så vet dere hva dere må gjøre for å bli med i dyreparken. Lik videoen og send en melding til både Chris og Benjamin Spiller. Så snakkes vi i neste episode av «Hva enn jeg lager».